alle sammen, Ella her, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Og i dag, i dag skal jeg vise dere hvordan jeg tar bilder til Instagram, og hvordan du der hjemme kan gjøre akkurat det samme. Bare sånn at dere vet det, jeg kommer til å bruke kameraet mitt. Dette her er en G7X Mark II, den er ganske liten, et litt sånn søtt kompakt kamera som veldig mange vlogger i dag bruker. Du kan bruke sperreflex, eller du kan bruke mobilen. Mobil fungerer prima, men i dag så kommer vi til å bruke kamera, mobil og PC. Så jo, jeg har allerede på meg første outfit. Yeah. Første jeg pleier å gjøre når jeg tar bilder er å gå på Pinterest og prøve å finne inspirasjon. For de av dere som ikke kjenner noe særlig til Pinterest, så er Pinterest en slags inspirasjonsmekka av alt fra matoppskrifter til treningsøkter til tips og triks ellers i livet til inspirasjon innenfor foto, video, whatever. Som dere ser på forsiden min, så er det veldig mye selfie-inspirasjon slash foto-inspirasjon, fordi det er det jeg bruker Pinterest til. Og det jeg pleier å gjøre er at jeg pleier å lagre det i mapper, så på min bruker, som er ganske gammel, ikke, det er bare masse rot her, så har vi blant annet denne her, som heter Karanteneshoot, som er en ny Pinterest-mappe som jeg har laget, med litt inspirasjon til dagens shoot. En veldig enkel måte å finne nye bilder på er å rett og slett søke photo shoot ideas at home. Og da får du opp masse, masse forskjellig inspirasjon på ting du kan bruke som inspirasjon, går det an å si. Og når du finner noe du liker, så kan du trykke her og lagre det på tavlen din. Altså, pinne det, rett og slett. Shoot vintage. Kanskje det kan gå. Se her. Noe så enkelt som å bare snu seg og se inn i kamera. Det kan funke. Self-portrait ideas. Den der er kul. Lagre karanteneshoot. Den er bare så stilig, lagre, karantene-shoot. Kort fortalt så går jeg gjennom sånn som det her, og når jeg da har funnet noe av det som jeg synes virker litt stilig, så går jeg tilbake på tavlen min og ser på det. Jeg har en gammel appelsin i skapet, jeg håper bare ikke den er muggen inni, i så fall så kan vi prøve å bruke den. Ok, så jeg tenker vi starter med blomstene. Se her, vet dere. Her, vet dere. Det er kult. Ok, jeg tror vi gjør dette her med blomstene først, av alt sammen. Vi starter med det, let's go. Når jeg tar bilder, så hører jeg alltid på musikk som får meg i riktig stemning. Kommer det i bakgrunnen, så kommer det en voiceover som forteller litt hva jeg gjør. Jeg kommer til å filme med det andre kameraet mitt, så det kan hende det blir litt dårligere kvalitet, fordi det er en gammel sperreflex. Det jeg gjør, det er at jeg finner locationen min. Jeg synes dette her er en ganske stilig location med sofaen, fargene stemmer overens med det jeg har på meg. Og jeg har et fint bord som jeg kan bruke, i tillegg til sofaen og sånne ting. Her er speilrefleksen. Det jeg kommer til å gjøre nå er at jeg kommer til å koble opp mobilen min til kamera. På kamera så er det innebygd wifi, så jeg kan styre når jeg tar bilder, når jeg zoomer, fokus og sånne ting med mobilen og en app på mobilen. Og det er en utrolig løsning som gjør alt mye enklere når man skal ta bilder av seg selv. Hvis du kun har mobilen, sett den opp et sted, så velger du enten portrett eller bilde, og så drar du opp sånn at du får tidsfunksjonen, og sett på 3 eller 10 sekunder, velg selv hva du vil, og kjør på. Oh,
Jo, ok, så da er vi ferdige med fotoshooten. I'm so happy! Som dere sikkert så på noen av videoene, så ble jeg utrolig fornøyd med noe av det som jeg fikk tatt. Altså, du tar 300 bilder, og så ender du opp med 3 gode. Så en regel er bedre med for mye enn for lite. Jeg tar mange bilder når jeg først er i gang, sånn at jeg ender opp med noen glimtskudd, og så sletter jeg bare resten etterpå. Nå skal vi snart ta og redigere bildene. Det er bare at jeg skal straks dra, men det var veldig deilig å få tatt de bildene. Så det neste som dere kommer til å se i videoen her, er rett og slett meg som redigerer disse videoene. Nei, bildene. Den gjennomgangen får dere med voiceover, og da viser jeg altså hva jeg gjør på PC-en, og hvordan jeg gjør det. Jeg bruker redigeringsprogrammet Lightroom. Fotoshooten tok, by the way, 2 timer. Nå driver jeg bare og rydder opp for harde livet før jeg skal dra. Jeg skulle egentlig allerede vært ute av huset, men jeg er en sånn person som alltid finner ut at man skal gjøre ting i siste liten. Så that's freaking great. Nå hopper vi til redigeringen. Let's go! Hei! Ok, så her er jeg. Jeg starter med å ta alle bildene inn i Lightroom, og så selekterer jeg ut derifra. Lightroom er en fargebilderedigerings-device-programvare hvor jeg redigerer. Og det er i Adobe-pakken, så hvis du har Adobe-pakken, så har du også Lightroom. Først og fremst så begynner jeg å sjekke farger. Hvis dere vil ha dette spesifikke oppsettet på Lightroom, altså presetet som det heter, filter med andre ord, for de av dere som kjenner mer til Instagram-språk og sånne ting, bare kopier det som står her. Det er en grunn til at jeg viser det. Og hvis du vil ha det i en annen type farge, tone, whatever, bare prøv deg fram, sjekk litt ut. Have fun, ikke sant? Take your time. Når jeg har ordnet selve fargene på hele bildet generelt, så går jeg alltid inn på øynene dersom de er synlige, og redigerer de klarere, litt lysere, og enda grønnere. Jeg har grønne øyne, så da er det greit. Så velger jeg hva jeg vil fremheve, og hva jeg vil tone ned. Så for eksempel boka vil jeg at det skal bli mer synlig, og da gjør jeg det. Når jeg har gjort ferdig fargefiltret, så lager jeg bare det som et eget filter, og så kan jeg bare legge det inn på alle andre bilder. Så går jeg gjennom og selekterer hvilke bilder jeg liker, hvilke jeg ikke liker, og så sletter jeg de jeg ikke vil ha, og beholder de jeg vil ha. Når jeg har funnet de bildene jeg virkelig liker, så tar jeg det inn i Photoshop. Da redigerer jeg ofte øynene enda litt til, og så redigerer jeg bort urenheter og sånne ting, kviser, rynker, posene under øynene mine. Synes bare det er greit, sånn at bildet ser mer sammenhengende ut, og det er mer tilfredsstillende å se på avstand. Så tar jeg et nytt filter hvor jeg legger på funksjonen overlay med farger for å skape litt mer dybde. Jeg, som da er modellen i gåseøynene, popper mer ut av bakgrunnen. Ok, her er vi. Bildene er ferdig redigert. Jeg har til og med publisert et par på Instagram nå den siste måneden. Den videoen her har tatt for evig å lage. Nå er vi her. Bildet er ferdig redigert, og jeg er så klar for å gå gjennom det. Jeg håper dere har likt liksom litt dette her. Forberedelsesprosessen, underveis i prosessen, og liksom veien mot sluttresultatet med redigering og sånt. Hoppet bare veldig fort gjennom dette her med redigering, med tanke på at det er Lightroom på PC. Ikke alle har Adobe-pakken. Men vit at Lightroom er gratis på mobil, og du kan gjøre akkurat de samme redigeringsfunksjonene der. Lightroom, gratis på mobil. Men på PC så koster den penger. Og jeg vet det er litt slemt at jeg brukte den, men det er fordi det er det jeg gjør. Det her er, altså, jeg jobber med innholdsproduksjon, det er en del av jobben min generelt. Ikke bare som influencer, men som konsulent og frilans. Men det viktigste av alt sammen når du redigerer, det er bare å finne ut hva som fungerer for deg, hvilke fargetoner, hvilken stemning. Prøv det fram, finn hva du liker. Det er det dette her handler om. Alle fotografer, innholdsprodusenter, whatever, har sin egen stil. Det burde du også ha. Men nå kan vi ta og gå gjennom disse bildene som jeg er super fornøyd med. Vi kan starte med det bildet som dere så meg redigere veldig fort. Det var litt slemt av meg å ta det ene svart-hvitt bildet og redigere det i Photoshop i stedet for å vise dere alle de med farge på. Jeg er super fornøyd med dette bildet. Jeg liker veldig godt blikket mitt her. Jeg liker hvordan fokuset er på øynene og at det er veldig til stede. Jeg liker det bildet veldig godt. Og det kommer til å publisere det på Instagram ganske snart, men jeg har ikke gjort det enda. Vi har også dette bokbildet, og jeg elsker dette bildet med tanke på blikket mitt og fargene. Som dere ser så har jeg tatt og redigert bort den teksten hvor det sto notes, fordi jeg synes bare at det ikke passet inn. Eneste som irriterer meg litt er at boken ikke er rett foran ansiktet mitt, så den er litt på siden. Og ja, man kan ordne det i Photoshop, men her er min, det tar så lang tid, og det gidder jeg ikke. Her er appelsinbildet, og jeg synes det er så kult! Jeg har hatt lyst til å ta et sånt bilde med noe frukt av noe slag skikkelig, skikkelig lenge. Men så har jeg bare alltid tenkt sånn, ah nei, men jeg orker ikke, og da må man ha
frukt tilgjengelig, og så må man, altså jeg har ikke lyst til å kaste maten min, så da må jeg spise det, og da må jeg være sulten, og så må jeg ha masse sånne idiotiske unnskyldninger for å ikke gjøre det, ikke sant? Jeg synes det her er råstilig, og også her så stemmer fargen på appelsinen overens med alle de andre fargene i bildet. Ah, I love it. Her er det bare et vanlig portrett. Jeg popper ut av bakgrunnen, liker det veldig godt, jeg er veldig fornøyd med det sjalet som jeg har på hodet. Disse bildene med denne blomsten er noe av det beste jeg har tatt noensinne. Sånn som dette her var ganske morsomt. Jeg hadde seriøst blomsten inn i munnen. Synes det bildet her er ganske gøy alt. Og det samme med det bildet her, det er ikke like gøy alt. Der har jeg et litt mer seriøst blikk, litt mer sånn seducing. Jeg liker veldig godt dette her med blomstene, og det at alt sammen stemmer overens, det blir en veldig sånn klassisk romantisk følelse. Søtt bildet, har ikke publisert det, fordi jeg har så mange andre med blomster. Men, it's cute. Her er det fra når jeg sto under gardinen. Det er sånn, hvis dere ser noe. Gardiner og laken og sånne ting er genialt å bruke for å ta bilder. Jeg synes det bildet her er veldig fint, men det er ikke en favoritt. Det var ikke dagen for å ta bilder under gardiner og laken og sånne ting. Jeg tok også noen bilder her inne på soverommet. Digget noen av de bildene her som ga en utrolig sånn chill, cozy morning vibe. Jeg har photoshoppet noen av bildene, som dere ser. Digger det bildet her litt grann. Det eneste som irriterer meg her er at mobilen er nedi der. Og den ser man, og det er litt kjipt. Det bildet her er veldig søtt, jeg liker det bildet her veldig godt. Her ser dere også at jeg har photoshoppet ut bakgrunnen og ordnet den annerledes. Det bildet her kommer jeg til å publisere. Jeg liker det, det er en favoritt. Det er bare rolig, koselig, chill. Dette bildet er så søtt, og jeg ser så happy ut! Jeg liker det bildet her. Jeg har også tatt og photoshoppet ganske heavy. Det bildet her for eksempel, da har jeg allerede publisert på Instagram. Altså man ser jo veldig tydelig at jeg har photoshoppet, men det synes jeg er ganske stilig likevel. Jeg har photoshoppet inn kaffe, og photoshoppet ut bakgrunnen. Altså det ser ikke helt ekte ut, men det ser ganske ekte ut, den der kaffesplasjen. Og jeg synes sånt er veldig stilig å gjøre. Litt sånn, ok, man ser at det er fake, men samtidig, haha, det er kult på en fake måte. Det er ikke sånn, ok, herregud, hva i huleste er det hun driver med. Som dere ser, så er det veldig mye forskjellige posisjoner og ansiktsuttrykk på bildene mine. Og det er det viktige for å skape variasjon dersom man tar flere bilder på samme location. Prøv å skape variasjon. Så det er alle bildene fra fotoshooten. Jeg tok jo mange, mange bilder. Det var jo over 500 bilder eller noe sånt. Og har endt opp med 21. Så det sier bare litt om hvor mye man velger å selektere ut. Så ja, jeg håper dere likte denne videoen her, og hvis dere gjorde det, ikke glem å trykke på tommelknappen. La meg vite nede i kommentarfeltet om du har tatt noen selfies eller bilder eller self-portraits i karantenetiden, som nå er på vei mot slutten. Virker det nesten sånn? Jeg håper at ting går tilbake til normalt nå som sommeren er på vei, og jeg håper dere alle sammen har det veldig, veldig bra. Kommenter der nede, la meg vite om du har tatt noen bilder i karantenetiden, slash generelt den siste uken, måneden, året, I don't know. Vi snakkes i neste video. Hei, da prøv å huske å lue skolen av!